Da skal jeg ta siste oppgave på prøven, som er fra, som er, handler om kapittel 7. Og vi har tre forskjellige prosesser, og vi lurer på hvilken som krever mest energi. Så vi må regne ut energien i alle de tre, og så sammenligne. Hvis vi begynner med første, da har vi 0,5 kilo med is, som smeltes til vann på 0 grader. Altså hvis den smeltingen skjer sakte nok, så vil isen gradvis, isen som opprinnelig er på 0 grader, vil gradvis, som vi tilfører varme til, vil gradvis smelte til vann, men temperaturen holder seg på 0 grader. Det er først hvis vi liksom fortsetter å tilføre vann når alt er smeltet, så vil vannet begynne å temperaturen til vannet vil begynne å øke. Men under smeltingen, hvis ting skjer sakte nok, og det er god fordeling av varme og sånt, så vil temperaturen holde seg på 0 grader. Så det er en faseovergang, og i en faseovergang så er formelen S gange M, hvor i dette tilfellet er det en smelting, så S er smeltevarme, og jeg oppdager at jeg har skrevet feil i feilverdi i formelsamlingen for smeltevarme for is, den er riktig i boka, så S for is, det er 334 kilojoule per kilogram. Så hvis vi bruker S-enheten som er joule per kilogram, så blir det 334.000, altså 10 i tredje joule per kilogram. Og hvis vi skriver det i standardform, så blir det 3,34 10 i femte joule per kilogram. Så her er feil fra min side, beklager. Så Q er da S is gange M, som er 0,5, så 3,34 10 i femte. Jeg hopper over enheten, gange 0,5, altså halvparten av det her, som er 1,67, 10 i femte, 10 i femte joule. Det er det vi bruker på den smeltingen. Altså 167.000 joule. Og så i B, så er det 0,5 liter vann, altså 0,5 kilo vann fra 10 grader til 60 grader. 0,5 kilo vann fra 10 grader i Celsius til 60 grader Celsius. Samme temperaturøkning som i en varmtvannstank. Sånn cirka. Så her er det ikke noe faseovergang, her er det bare en oppvarming, og da er det C gange M, altså varmekapasiteten C, spesifikk varmekapasitet C, gange M gange T2 minus T1. Og T2 minus T1, det spiller ingen rolle om vi tar i Kelvin eller Celsius, det er en temperaturøkning på 50 grader, og det vil være det samme i begge tilfellene. Og den spesifikke varmekapasiteten for vann, det er 4,18 10 i tredje joule per kelvin kilo, som vi ganger da med 0,5, og ganger med 60 minus 10, som er 50, altså 4,18 10 i tredje ganger 0,5 ganger 50, og det blir 4,18 gange 0,5, gange 50, 10 i tredje, altså 1,0, 1,0, 10 i femte. Ja, skal vi se, jeg beholdt det her oppe. Jeg skulle vel egentlig ha skrevet 1,7 her oppe. 1,7, 10 i femte. Her er det 1,0, 10 i femte. Joule. Så den første prosessen, det er å smelte en halv liter, eller et halvt kilo is, krever mer energi, nesten det dobbelte av det det krever å varme opp fra
10 til 60 grader. Og så den siste, da var det 0,5 kilo jern. Fra 0 grader til 100 grader. Her er det ikke noe faseovergang. Jern er i fast form på 0 grader, i fast form på 100 grader, så det er ikke noe faseovergang. Og da er det Q er lik C ganger M ganger T2 minus T1. C for jern, den er ikke i formelsamlingen, men den er i boka på side 207. Den er 449 joule. Altså 449 ganger 0,5 ganger 100 minus 0. Var det 0 eller var det 10 grader? Fra 10 grader til, ok, til 100. Så 100 minus 10. Så 449 ganger 0,5 ganger 90. Jeg kan egentlig gjette meg sånn cirka, det er greit å gjøre det egentlig før jeg regner ut svaret, sånn at, eller jeg kan gjøre det for så vidt etter. Men i alle fall som en sånn dobbeltsjekk, så jeg ser at spesifikk varmekapasitet for jern er cirka en tiendedel, altså 449 mot 4180 for vann. Så cirka en tiendedel av den for vann. Så da vil energien være en tiendedel av det, men så varmer jeg opp 90 grader, mens med vannet varmer opp 50 grader, så jeg varmer opp omtrent det dobbelte. Så da deler jeg på to, da er det, altså jeg skal ha 10 ganger mindre, men så ganger jeg med to, så det blir 5 ganger mindre. Så jeg må få et svar som er cirka 5 ganger mindre enn det jeg fikk for vann. Så la oss regne ut og se om det stemmer. 449 ganger 0,5 ganger 90. Da får jeg 20.205, altså som jeg runder av til 20.000, 2,010 i fjerde joule, som er en femtedel. Nå, siden jeg har runder av, så blir det akkurat en femtedel, men i virkeligheten blir det ikke akkurat det da. Så da ser jeg at det som krever mest energi er den faseovergangen fra is til vann. Så den faseovergangen fra is til vann er en veldig krevende, veldig energikrevende prosess. Oi, sånn.